Mors, vi er midt i tippeligaen, men nå starter helt ny turnering for juniorer Next Gen Series, og der skal du være med, og det Ajax som venter på onsdag. Hva tenker du om den turneringen og den kampen? Nei, jeg synes det veldig fin turnering og bra tiltak, og det blir spennende å møte europeiske lag, og det er jo det man vil måle seg opp mot, så det blir spennende det. Og grunnen til at du kan være med der, er jo for at du er jo fremdeles junioralder, som du er på A-laget og sånn, og ta steget ned på juniorlaget igjen for å være med der. Nei, det er jo først og fremst for å få kamptrening, da. Og samtidig som jeg liker å være med juniorgutta, og det er artig. Og så jeg får bare ta det som god trening og gi mitt beste, så får jeg håpe at det blir en god opplevelse. Samtidig så er det jo litt ekstra, det blir liksom kalt Champions League for juniorer her. Masse storlag som er med, og Ajax er ikke noe smågutt selskap her. Nei, de er jo kjent for å ha bra unggutter og bra akademi og så videre, så det skal bli spennende det. Så jeg bare håper at det blir god stemning her, og at folk kommer og støtter Rosenborg i Champions League etter. Vanskelig å si noe om nivået selvfølgelig, men som du sier, de er kjent for et godt akademi. Hva tror du vi kan forvente oss når Ajax kommer? Nei, jeg tror vi får vente et lag som har mye gode enkeltspillere, og possession-orientert, og mye sånn finesse og så videre. Det er jo det nederlenderne er kjent for. Så vi får bare stå på og gjøre spill vårt spill, så ikke tenk for mye på dem. Og har vi da en sjanse, tror du? Jeg tror vi har en veldig god sjanse. Vi har et godt juniorlag, og du så nå, vi er nå i finalen i junior-NM, nå har vi gjort det godt i turneringene, så jeg tror vi har en god sjanse. Ok, da får du jo lykke til kampen som resten av gutta. Jo, takk.